Nei, det er koselig å ha dere her. Ja. Si det. Jeg husker når vi hadde den der perioden hvor vi måtte holde oss unna folk og det greiene her. Mm. Koronaen. Nei, MeToo, når MeToo-bølja skjedde. Å, oh, ja. Det er deilig å være tilbake. Mm. Ja. Det er godt at det er over. Ja. Mm. Det varte alt for lenge. MeToo. Det er samme historie om og om igjen. Ja. Og alle tror det med. Jeg har det fra det perspektivet. Ja, da. Mm. Men det perspektivet der bryr jeg meg ikke noe om. Mm. Du, Tim, kunne du blitt sammen med en bifil? Ja. Ja. Absolutt. Ja. Jeg tenker, hvis han er bifil, ikke sant? Hvis han er bifil og blir sammen med deg, så er han jo blodhomo. Er du født i 2000? Ja. Når er du født, William? 2003. Ja. Fy faen. Du, jeg måtte svare på det. Hvor gammel er du, da? 25. Man kan, skal ikke spørre samer om det. Da. Nei, og spesielt ikke same damer. Eller som jeg pleier å si, det er feil å være pedo, men det er feil å spørre om alderen til damer også. Bam! Gaute Show.